strikkevideo. Sånn som alle andre har da. Det er på moten. Først så skal jeg ha på litt sånn brun sånn fin rouge da, så jeg blir fin. Kan bli litt mye. Nå skal jeg berette en saga om en liten gullig tjej som fyllt 14. Hon är säkert alla vackrast på jorden och tappa. Sånn, nå blir jeg skikkelig fin og brun. Så har jeg på litt mørkere på kinnbenet, sånn. Da blir det fint. Sånn. Ser dere, jeg har hatt så fine sløyfer i håret, så ikke det skal komme i veien forresten. Ok, nå, hva er det egentlig jeg skal nå? Så klart, leppene er jo skikkelig staskelige. Så, først jeg hører på vanlig lipsil. Jeg må jo ikke bli tørr og sår, for det er jo ikke bra. Oi, sånn, den ble nemlig litt brun. Sånn, og utenpå lipsyen så har vi på lipgloss. Skikkelig masse. Sånn at det blir skikkelig saftig. Ta gjerne på litt ekstra rundt da, for da blir det dobbelt så store. Ok. Sånn, og så tenkte jeg vi skal ha på litt øyenskygge da. Sånn, få litt piffen opp. Se de freshe fargene jeg har. Hva skal jeg ta? Rosa kan jeg ta. Så fint ut. Ikke hva jeg skal si nå. Jeg tror jeg er ferdig. Kanskje en dash parfyme da. Deilig lukt. Så må jeg bare si tips til alle som er til vaskekostene, sånn. Så må du ha gode servietter å tørke bort med når du skal legge deg. Se, den er fin og fargerik. Da tror jeg egentlig jeg er klar, ja, for å gå ut i offentligheten. Men da er jeg egentlig ferdig, ja, så da tror jeg nesten jeg sier hei da, ha det fans. Oh my god, se det smashing resultatet. Oh my god, whatever, ha det.